Nå har vi fått støtta bilen der, ja. Perfekt. Tar du, så får du bare kjøre på og prate med hvem du vil, i stedet for at jeg spør og styrer og... Ja, Katte og Venkre, jeg har hørt at du har vært virkelig ufin her. Og han håpet jo og trodde jo at du skulle få støtte fra den snøkputten for å spille deg, men han var helt enig med seg her, Katte. Det helt håpløs. Jeg tror jeg var en lang dag for Venkre innom juryen. Ja, får du ha lykke til. Hva? Du får ha lykke til. Takk skal du ha. Ja, så er det alt da. Gjerne bra for deg hvis du har vært igjen. Flere ordninger. Nå har Torbjørn Storm begynt å ta igjen. Kampen opp. Alle plassen i Torbjørn Basic. Du får 8 000 opp på det samme.